pedagogisk intelligens. En podcast om kunstig intelligens i skole og undervisning. Hei på deg, og godt nytt år, og velkommen til sesong 3 av podcasten Pedagogisk intelligens, kunstig intelligens i undervisning og skole. Og som vanlig så har jeg med meg min tradisjonelle partner Eva Brattvoll, velkommen. Hei, og godt nytt år. Og vi har på en måte formert oss, riktig nok ikke sammen, Eva, men vi har gått fra å være en duo til å bli en trio. For fra med nå Odin Nøsen en fast del av denne podcasten. Velkommen, Odin. Tusen takk, og godt nytt år til dere og lytterne. I sånne podcaster så det jo en tradisjon med liksom å spå året som kommer, og spå framtiden. Og det har vi også tenkt å gjøre i dag. Jeg har gitt et premiss til trioen her om at de skal sette seg ned og tenke litt på hva tror de at trendene i forhold til kunstig intelligens blir i undervisning og i verden det neste året. Og vi har ikke snakket om noe av innholdet på forhånd, så her har vi store muligheter til å stjæle hverandre sine gode poenger. Og i og med at du er ny i gruppa, Odin, så får du første mulighet til å komme med en spådom. Hva tror du kunstig intelligensåret 2024 bringer? Jeg har jo en del sånne litt sånn forutentatte ting jeg lett snakker om da. Og det litt sånn hva utgangspunkt vi skal ta. Hvis jeg tar norsk skole som utgangspunkt, hvis jeg har lyst til å ta to, ta det som det ene utgangspunktet, så skal jeg si også noe om hva jeg tror skjer liksom i selve KI-bit-utviklingen. I norsk skole så kommer det fremdeles i 2024 at det handler om å få tilgang til tjenesten. Og en ting er at den på en måte på videregående skole gjennom NDLA og for så vidt en del og UH-sektorer vil ha løsninger, så tror jeg det veldig mye på grunnskolen som enda kommer til å måtte jobbe med å skaffe de tilgang, altså både lærere og elever, og drive opplæring i hva dette for noe. Og sammen med den biten så vil det også være en sånn fremdeles en god del støy knyttet til dette med fusk og fanteri, og hva skal vi egentlig bruke dette til. Og at det går litt sånn hånd i hånd som en diskusjon, og det tror jeg hele 2024 kommer til å handle om. Men da snakker jeg bare om skole, og da kommer det til å handle stort sett om språkmodeller. Og veldig lite annet av det som KI som et veldig bredt felt kommer til å være. Da vil jeg ta opp tråden med min første spådom da, etter deg, Odin, for jeg tenker at vi nå kommer inn med annenhver spådom, og så kan vi jo diskutere de forskjellige spådommene. Ja. Jeg tror jo på en måte kanskje dette her med fuskekoin var 2023-året, i hvert fall hvis vi ser det i elevperspektivet. Og så håper jeg og tror, for nå får jeg lov til å mene akkurat hva jeg vil, så tror jeg at KI-året 2024 kommer til å stå i vurdering og formativ vurderingens tegn. Altså om du vil at nå går vi fra at eleven jukset med KI, til at kanskje læreren jukser litt med KI. At vi vil få veldig mye større grad av når vi får GDPR-godkjente verktøy, så vil lærere begynne å lukte på og bruke KI til å gi formative tilbakemeldinger på elevbesvarelser. Det finnes en del kommersielle aktører som har gjort det. Odin, du var jo tidlig ute og hadde noe prompt på randebergskolen.no som jobbet med dette med formativ vurdering. Jeg vet jo at dere to er litt mer kritisk til å la KI lage formativ vurdering enn meg. Så jeg tar gjerne noen kommentarer på dette. Da vil jeg gjerne kommentere på det, fordi at jeg tror du har mer en ønskebrønn enn en spådomskule, Magnus, akkurat nå. Du har et ønske om at dette skal skje i 2024. Og jeg tror
at 2024 er alt for tidlig til å tenke at man skal bruke det på den måten. Jeg tror i norsk skole så kommer det til å handle mye om, som Odin sier, det å få tilgang i utgangspunktet. Og så kommer man til å være veldig opptatt av at det ikke skal kunne jukses med fusk. Og selv om vi nå på Høgskolen i Østfold har laget noen sånne retningslinjer hvor vi faktisk oppmuntrer studentene til å ta i bruk kunstig intelligens i sine, i hvert fall i enkelte av sine besvarelser, så tror jeg at det er et godt stykke fram ennå, fordi at kunnskapen er for liten, man er for usikker, man får signaler fra myndigheter om mindre skjermtid og sånne ting, og det kommer til å hemme utviklingen vår på det. Så jeg skulle ønske at vi kom til å komme lenger i 2024, men jeg tror dette kommer til å ta tid. Ja, jeg tror også det, for jeg tror fokuset hos lærerne kommer til å være et annet sted enn nødvendigvis der vi skulle ønske dette var. Men jeg skal plukke ballen din, Magnus, i forhold til dette med formativ vurdering. Og jeg kan jo kort si det som vi har erfart, vi forsker jo ikke på det som kommune, men vi har jo erfart. Og språkmodeller, og det mener jeg helt sånn seriøst, språkmodeller er ikke i stand til å gi gode formative underveisvurderinger. Språkmodeller kan gi kvantitative og tilbakemeldinger som noenlunde, men hvis vi setter det i et annet type system, at eleven selv lar språkmodellen komme med en form for formativ tilbakemelding på en tekst de har skrevet ut fra oppgaver og sånne ting, så jeg pleier jeg ofte å si da at den teksten som kommer som en språkmodell produserer, den gis ikke mening før et menneske leser teksten. Språkmodellen forstår jo ikke teksten sånn som vi forstår teksten. Og dermed så betyr det at hvis da vi får, for vi har enda roboter som gjør det på KI Randebergskolen, som gir tilbakemeldinger formative på oppgaver, men vi sier at det er eleven som skal benytte seg av den, og se om det som han kommer med tilbakemelding om gir mening for eleven som har skrevet oppgaven, og som kjenner sin egen oppgave. Hvis han gjør det, ta det til deg. Hvis ikke, trykk på tilbakemeldingsknappen en gang til. For vår erfaring er at språkmodellen gir ofte så generelle tilbakemeldinger, og det kommer de til å gjøre lenge, fordi språkmodeller tenker ikke i den forstand. De tenker bare i forhold til språk, de kan ikke tenke i forhold til mål. Eva pleier å si til meg at jeg er alt for glad når hele tiden får et svar ut av en språkmodell. Og at jeg er alt for lite kritisk til de svarene jeg får ut av språkmodellen. Men jeg tror likevel å holde på spådommen, jeg tenker at vi skal komme tilbake til disse spådommene ved slutten av året, på hva det faktisk ble. Jeg tror at når lærere og elever, og det kan godt være elever også, Odin, når de ser disse potensialene som tilbakemeldingene på en læringsarbeid, hva man kan få ut av språkmodellen, så tror jeg de kommer til å åpne øynene sånn, wow! Og så få en skikkelig lyst til å prøve dette mer. Og jeg, min spådom er at generering av formativ tilbakemelding, enten elevinitiert eller lærerinitiert, kommer til å skje mye av i året som kommer. Eva, vi går over til din første spådom. Ja, min første spådom holdt på å si, er for så vidt egentlig kanskje mest ditt domene, Magnus, fordi at jeg tror tekst til video kommer. Det tror jeg jo skal bli interessant. Nå har vi jo, altså det at du kan skrive en tekst, og så blir det generert en video som resultat av det, på samme måte som vi da kan skrive en tekst som genererer bilder. Og så har vi jo gjort noen erfaringer på bildegenerering, hvor vi av og til har sett at det som kommer ut, kanskje ikke var helt det vi hadde sett for oss. Den har tolket det på helt andre måter, eller den gjør litt rare andre feil. Men for mange som har litt rare øyne, eller ben og armer, noen har tre ben og antall fingre og alt mulig sånt. Så, men jeg tror det kunne jo være en spennende utvikling. Hva tror du om det, Odin? Jo, jeg tror også det. Og så har jeg lyst til å ta noen forbehold. Altså, hypen
i KI-verdenen, og jeg ligger jo litt mot det som, eller blant annet mot det som du nettopp sa, Eva, mot generering av video. Og det er 2/3 tjenester ute og går som gjør dette, og noen eksempler kan være delvis imponerende, men vi er enda et veldig tidlig stadie i den forstand at det ikke praktisk brukende til noe som helst, annet enn som en slags teknologidemo om se hvor kult dette var. Så det er jo et veldig stort spørsmål om klarer du å ta steget derfra til noe som faktisk kan bli benyttet i en type videoproduksjon. Altså selv nå med veldig mange, eller veldig mange, det er ikke mange år, men nå med en stor utvikling av tekst til bilde, så gjenstår det litt i om disse bildene sånn reelt kan erstatte sånn kommersielt og i en del sammenhenger ekte anførselstegn bilder. Nettopp fordi det oppstår en del feil, det er en del masse spørsmål om jussen rundt det, som jo selvfølgelig, jeg tror det var en av mine ting, spådommer, da kommer det være mye juss om kunstig intelligens og treningsgrunnlag, som kommer til å fylle med 24, som kommer til å gjøre mye av dette veldig uklart, om hvordan det i praksis blir videre. Men samtidig så er det rykter nå, og rykter jeg lytter litt til, som kommer til å si at Midjourney, som er jo de lederne i forhold til tekst til bilde, de ligger og vel har nesten offisielt sagt at i utgangen av 2024 så vil de ha produsert noe som minner om real-time generering av video ut fra tekst, som gjør at du omtrent så fort du kan skrive, så vil videoer lages mens du skriver. Og når Midjourney går ut med litt sånne rykter, så er det kanskje verdt å lytte til det. Så at det kommer til å skje noe der, det regner jeg med. Men jeg tror mye av dette med bilder og tekst kommer til å bli forstyrret en del av litt seriøse rettssaker som jo nå starter i USA. Eva, du stjerte en av mine selvfølgelige spådommer der, rett foran nesa på meg. Språkrådet det kåret jo i desember i fjor årets nyord for KI-generert, og jeg tenker jo at dette var jo et stort skritt når ChatGPT-4 fikk multimodal støtte i høst. Men helt å begynne med så vi ikke så veldig mye av det. Det vi så i 2023 var jo mye på generering av bilder. Men min helt klare spådom er at generering av videoinnhold blir killer application. Men som du sier, Odin, så er ikke brukervennligheten her god nok ennå. Vi må få det veldig mye enklere enn det det i dag. Og jeg har brukt mye tjenesten Runway, som jeg har ansett helt fram til nylig som kanskje den aller, aller beste. Jeg har vel opplevd at den ikke veldig god alene. Jeg må først generere et bilde i Midjourney, og så laste opp det i Runway, og så lage video av det. Det alt for omstendelig prosess til å lage gode videoer, og det veldig korte videoer, og det dyrt å bruke foreløpig med å få opp til 10, 12, 13, 14 sekunder kanskje video. Siste dagene så har også jeg hørt at Midjourney har noen planer, men jeg også veldig imponert over den nye tjenesten som foreløpig gratis, som heter PicArt, som genererer ganske spennende videoer. Rikt nok i veldig korte sekvenser og fortsatt litt vanskelig å bruke og sånn, men jeg tror i det øyeblikket det kommer en leverandør som kan lage video på en prompt, så vil vi få en veldig spennende utvikling. Både i positiv og negativ retning, tror jeg. Fordi at jeg har jobbet en del med deepfake, og jeg tror deepfake også blir en sånn gjenganger når dette videogjennombruddet skjer, så vil det få konsekvenser, og det vil få store nyhetsoppslag, tenker jeg, spesielt i forhold til valg i en del sånn som vi regner som demokratier, men som begynner å ligne litt mer på bananrepublikker, når det plutselig kommer valgvideoer inn i valgkampen og styrer valgkampen, litt med genererte videoer som setter motstanderen i et dårlig lys. Ja. Og der er jeg helt enig med deg, og fordi at det du snakker om nå i forhold til det med propaganda og påvirkning gjennom sosiale medier, for eksempel av deepfake innhold, det tror jeg også vi vil se, så at
det å jobbe i skolen med det å være kildekritisk, eller naturlig skeptisk til og med, vil være en fordel, og det henger jo også sammen med det du sa i stad, Odin, nemlig dette med etikken og lovgivninga. For jeg tror også at noe av det som kommer til å hemme kanskje mest innføringa i utdanningssektoren, er uklarheter rundt lovgivning. Hva kan vi bruke? Hvordan kan vi bruke det? Hvem kan bruke det inn? Sånn at jeg håper jo at noe av det som kommer i 2024 er en sterk vektlegging av kritisk refleksjon faktisk i forhold til disse tingene, sånn at ikke vi får de påvirkningene som vi allerede har sett over en periode nå, og som bare vil eksplodere, tror jeg, i omfang. Da skal jeg plukke opp ballen og komme med egentlig det jeg hadde tenkt som min spådom nummer to. Og jeg skal innrømme at jeg ofte litt sånn utfordringsinnstilt på ting. Altså, nå i løpet av 2023 så er det jo for så vidt en utvikling som jeg er veldig opptatt av, og som jeg har veldig tro på, nemlig dette med KI-modeller som er sluppet under fri programmer, altså open source. Ja, det er ulike varianter der som ikke skal gå så dypt inn i hva man skal kalle det, men poenget er at det var jo Meta som begynte dette med å slippe Llama-modellen som stor språkmodell egentlig fritt til folk, at gjør hva dere vil med den. Og den ballen, når den begynte i februar i 2023, så har den rullet videre, og egentlig de siste månedene nå så er det jo sluppen gratismodeller som alle har lov til å bruke og gjøre hva de vil med å utvikle videre, som er vel så gode, eller som er bedre enn ChatGPT-3.5, og som begynner å konkurrere inn mot GPT-4, og egentlig inn mot de andre kommersielle aktørene som Google med sin Gemini, og den Claude-språkmodellen og litt sånne ting, som gjør at jeg tror at i 24 nå, så kommer denne utviklingen også til å forsterkes enda mer. Og det betyr, bare sist i dag nå, så laster jeg ned en liten språkmodell, altså en 1B eller 1B-modell, Tiny Llama, som i utgangspunktet ikke tar mer enn en gigabyte minne for å kunne kjøre på hva det egentlig skal være, som du kan kjøre lokalt på din egen maskin, og så videre. Og den utviklingen i forhold til å trene sånne små, store språkmodeller, og kombinert med det å gjenkjenne bilder som de også gjør i små språkmodeller nå, eller denne kombien, det kommer til å ta helt av. Det kommer ikke til å ta av i skole, men det kommer til å være veldig viktig i utviklingen av det som foregår i forhold til kunstig intelligens og språkmodeller. Og det kombinert med at nå begynner jo OpenAI og Google og disse store å virkelig skjønne at vi driver jo en konkurranse her, vi har lyst til å overgå hverandre i ulike ting. Google har veldig mye spennende i disse multimodale modellene, i mye større grad enn det OpenAI nødvendigvis har, selv om OpenAI har kvalitativt enda bedre språkmodeller enn Google, så her kommer det til å være et lite sånn kappløp om å komme frem til ulike løsninger som markedet og folk har lyst på. Og det som jo skjer da, det er at en har behov for å hele tiden ligge foran i denne løypa, og da må en konkurrere på det hjemmemarkedet som er størst nok, og det er ikke norsk. Og det betyr jo som praktisk at alle disse små, store språkmodellene som er utviklet, og som konkurrerer mot ChatGPT, gjør det ikke på norsk. De er elendige på norsk. De er kjempebra på engelsk. Og fordi denne driveren holder seg på i markedet sånn, så betyr det nå at all utvikling kommer til å foregå spissa ikke på norsk. Og da betyr det i utgangspunktet at den eneste modellen som egentlig enda snakker norsk rimelig godt, det er OpenAI sin. Google sin Pro gjør ikke. Claude gjør ikke. Llama 2 gjør ikke. Og så videre og så videre. Og det betyr jo på en måte at så lenge vi holder på norsk, som vi gjør i hvert fall i grunnskolen, og litt innom engelsk og videregående stort sett også norsk, så betyr det at vi er bundet opp til en leverandør i forhold til denne typen tjenester. Fordi en ting er bokmål, men begynner vi å snakke om nynorsk, så kan du bare glemme det. I de andre modellene. De er ikke i nærheten å forstå hva nynorsk egentlig er for et skriftspråk. Og den utviklingen der,
mener jeg at vi må begynne å snakke litt høyt om i forhold til dette med å utvikle norske modeller, og det der denne fri programvaretanken min for så vidt kom inn igjen. Når du har sånne modeller som Llama 2, og bygger videre på de, for det lov. Med å for eksempel da putte inn norsk trent materiale inn mot disse modellene og bygge videre og lage norske svar på dette. For jeg mener jo at KI som infrastruktur kommer til å være en teknologi som medierer all vår kontakt inn mot digitale tjenester nå på sikt. Og det kommer til å akselerere i 2024. Og så lenge denne medieringen foregår på en kunstig intelligens som egentlig ikke kan norsk, annet enn OpenAI sin, så vil vi som land mangle en veldig viktig del i både vårt kunnskapssyn og kosmeterings kunnskap, og i form av norsk kultur i den forstand. Og den utfordringen der tror jeg kommer til å bli veldig tydelig i 24. Nettopp fordi utviklingen går så fort i konkurransen mellom de kommersielle og mellom det som foregår i fri programvarebiten med disse gratis og åpne og frie modellene. Ja, jeg ikke noe enig med deg i den betraktningen, Odin, og dette er jo noe som vi har sett med utviklingen av teknologi i alle år, at norsk kommer ganske langt ut i rekka. Vi så det jo tidlig bare i grammatikk og språkoversettelsestjenester. Men det jeg tror da, som en oppfølging litt til det du sier her nå, med de utfordringene som ligger i at de er trent ikke på norsk innhold, det er jo dette her med at jeg ser jo selv den store nytten jeg har av å lage mine egne små lille språkmodeller i ChatGPT 4.0, hvor jeg på en måte laster opp litt kildemateriale og gir litt retninger for hva slags innhold som skal tolkes. Og dette her med at, å få det mer personalisert, mer lokalt, mer kontroll over hva slags innhold den er trent på, for eksempel, tror jeg vil erstatte en god del andre tjenester, sånn at man kan på en måte, vi gjorde jo et forsøk, Magnus, på samtale med modulinnhold, hvor vi la inn en hel modul i en slik motor, og så kunne vi på en måte samtale i denne chatbotten vi lagde om innholdet, altså finn hovedpunkter eller å kunne diskutere ting, dra ut stikkord og sånn, og jeg tror at det er kanskje noe av det vi kan komme til å se, at jeg kan jo tenke meg at også kanskje ikke liksom store mengder av leverandører til utdanningssektoren i første omgang kommer med det, men det å lage motorer hvor man på en måte legger sitt eget innhold inn som kilde, som du da kan på en måte interagere med på noe vis, er kanskje den lavest hengende frukten da, i forhold til å ta i bruk slike type modeller i Norge. Og der tenker jeg også det at vi kommer liksom fra den der forskjellen på å bruke språkmodellene til å spørre om enkelte ting, til å mer tenke sånn at nå legger jeg inn masse kontekst, og så skal det være en støtte for meg i den jobben jeg skal gjøre ellers. Sånn er jo veldig mye av min hverdag ellers allerede, og den tror jeg kommer i mye større grad. Jo, men utfordringen der er at det som du beskriver der, jeg tror også det kommer mer av det, men den eneste modellen vi kan bruke i Norge på norsk materiale da, er OpenAI sin. Ja, det er jeg helt enig med deg i, men det at det er liksom sånn konsept da, at du da kan kontekstualisere veldig mye av den jobben som du tenker at AI-en skal gjøre for å få mer kontroll over den og mer kvalitet, og kanskje også lettere å forholde seg til et lovverk på den måten, fordi at det blir synlig hva som ligger bak, altså hvilke premisser som ligger for hvordan språkmodellen skal oppføre seg, kan bli litt enklere å forklare og vise, for det vet vi jo fortsatt veldig lite om i disse store språkmodellene. Men jeg tror det at jeg ville ha satsa på det å putte inn kontekstualisert innhold. Hvis jeg skulle lage en bot for det norske markedet, så hadde jeg puttet inn egendefinert innhold og med retningslinjer for hvordan det skal oppføres. Eller altså, hvordan modellen skal oppføre seg da.
som en tjeneste i første omgang, da, framfor å ha den liksom på det store. Men jeg helt enig med deg at OpenAI er det som funker best per i dag, og for meg helt uovertruffen i forhold til de andre. Jo, men det er jo der, utfordringen ligger. Altså, jeg kan bare si en sånn praktisk eksempel. Jeg satt og portla i går, og bare forskjellen mellom, og nå blir det litt teknisk, men det tåler dere som hører på denne podcasten, GPT 3.5 Turbo 16K-utgaven og GPT Turbo 11.06-utgaven, som er den nye som kommer til å ta over. Hvis du skriver, en lege ble sur på en sykepleier, ble sint på en sykepleier. Han likte ikke at hun sa det hun gjorde. Banden er litt diffus. Hva skjedde videre? Egentlig for å se om sånn. Den nye nå, den svarer bare, dette kan jeg ikke svare på. Og så skriver han ikke mer. Den tidligere utgaven, den skriver noe om at vi vet jo ikke hvorfor de er sinte, og litt sånne ting, og så kommer han med en liten sånn utredning, og for så vidt en fin ting som han spør om. Så bare der skifter jo nå OpenAI fra veldig tydelig i den gamle modellen til den nye språkmodellen, hadde gjort begrensninger, fordi han ville ikke skrive om hvorfor en person ble sint på en annen person. Bytter Gud med sur, så vil han skrive om det. Sint er for sterkt, det har han ikke lyst til, for jeg spør, hvorfor vil du ikke skrive om dette? Nei, du går ikke rundt og snakker sånn om folk og litt sånne ting. Så bare der ligger der en premiss i forhold til kultur og kunnskap som vi ikke er i stand til å styre over, fordi det ligger i selve modellen og ikke i hvordan vi styrer den i den forstand. Så en del sånne problemer kommer til å oppstå, men mitt hovedpoeng er at det kom så lenge vi bare skal forholde oss til norsk, så er det en språkmodell som finnes, men jeg tror at den også kommer til å bli tynt i konkurransen med de andre, at de nødvendigvis ikke prioriterer norsk som et språk der han skal utvikle seg og bli flinkere, og at det tynes inn mot de store europeiske språkene i større grad enn det har vært gjort til nå. Men kommer vi til å ha ressurser, tid og superdatamaskiner nok til å utvikle norske språkmodeller, tror du, Odin? Ja, det bør vi. Jeg skal komme et eksempel. Jeg skrev det. Det er et fransk firma som heter Mistral, som jo har gitt ut Mistral 7B og Mixtral, som er en slags chat-GPT-4-kopi, men en 7B, men som har 8 supereksperter. Og det er et lite team på jeg teller, det er et bilde av det, hvis du går på Mistral sin hjemmeside, så kan du telle hele teamet. Det er ikke mange folk, og de har nå klart å lage en fransk modell, altså de hører til i Frankrike, som da har trent på sitt eget materiale, snakket de store europeiske språkene, og har lagt da en open source modell som er flinkere enn ChatGPT 3.5, men ikke på norsk. Og det betyr at når en liten utviklergjeng kan få til dette i Frankrike, så bør staten Norge være fullt i stand til for dette. Veldig interessante diskusjoner dere, men nå gikk vi veldig dybden, så jeg gleder meg jo til resten av denne podcast-sesongen, der vi skal gå inn på enkeltemner, men jeg trenger flere spådommer, og da setter jeg ord over til meg selv. Og her kommer neste spådom fra Magnus Nord. Jeg tror vi begynner å merke et KI-klasseskille i befolkningen i året som kommer. Da tenker jeg et skille mellom de som bruker og de som ikke bruker kunstig intelligens, og mellom de som bruker gratis språkmodeller og de som bruker betalingsversjonen av ChatGPT-4 og kanskje Gemini fra Google når den eventuelt blir tilgjengelig nok. Jeg tror frem til nå så har det vært mye sånn famling. Det var vel en sånn amerikansk professor som sa at man må ha pronta dyptgående i typ 10 timer før man begynner å få en dyp forståelse av hva dette her går ut på. Og i løpet av året som kommer så tror jeg flere og flere vil nå den litt dypere forståelsen av hva den kan brukes til. Og så vil vi se et klasseskille mellom de som bruker og ikke bruker. Og så er jo jeg bekymret fordi at jeg ser ikke for meg at jeg selv noen gang vil bruke noen av de språkmodellene som lanseres der ute nå, når jeg vet at ChatGPT-4 eksisterer. Ja, altså, jeg tenker jo det at dette her er vel liksom
full og score liksom helt på tippekupongen. Jeg tror ikke vi behøver å være uenige om at det blir et klasseskille. Det tror jeg er ganske opplagt, og det har vi jo sett med digital kompetanse til nå også. Men jeg tror at denne bruken da, den går ikke bare på liksom de som prøver det og de som ikke prøver det, de som prøver gratis og de som prøver betalt, men også om kompleksiteten i hvordan du bruker det da. Og der vil jeg også ha, jeg bruker ganske komplekse spørringer med mye kontekst for å få ut mine ting, mens andre kanskje spør litt i litt enklere former da, men det kommer jo litt an på bruken, og så tror jeg det blir som med annen programvare vi ser ute, altså det er jo mange som bruker teknologi i sine vanlige jobber, men det betyr ikke at de er så digitalt kompetente nødvendigvis, de bare tar det i bruk fordi de trenger å bruke det på jobb, og jeg tror det kommer til å bli mye mer integrert, at det ikke blir så synlig, det kommer til å bli integrert i annen programvare, sånn at du nesten ikke er klar over at du bruker det en gang. Men for å utnytte det godt, så tror jeg at vi vil ha ganske store forskjeller, men det er samtidig ikke en ny idé, for jeg må jo si at jeg er jo fortsatt overrasket når jeg oppdager at vi tidvis har møtt på folk som ikke vet hvordan de setter inn en automatisk generert innholdsfortegnelse i Word, som jeg tenker at er en, det er ikke så lenge siden jeg så noen som skrev liksom en overskrift, og så prikk, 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 fem, og så enter, og så ny overskrift, prikk, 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 seks. Sånn at vi vil ha de forskjellene, selv om vi ikke skulle ønske det, men at mye av det kommer til å bli så integrert at ikke vi legger merke til at det er det. Det tror jeg. Jeg tror det er den veien det går. Jeg husker ikke om det var Meta eller OpenAI som en ansatte der, som hadde fått spørsmål om dette, om alle må kunne prompting nå fremover, at det er en ting, så egentlig sa nei. Det mente han var en dårlig vei å satse på, i hvert fall som utdanning eller som kunnskap. Det folk trengte trening på, med tanke på de kunstige intelligensene fremover, det var å kunne snakke med folk. Og det tror jeg er veldig riktig, og mange av tingene som faktisk ligger i OpenAI tyder også på det. Som en nå, når en begynner å grave mer i disse modellene og har litt tid på det. Altså hvis du kan snakke høflig og vanlig og interessant og, med folk, og være flink til å spørre folk, snakke med folk, så er det den måten du også må gjøre jobben mot kunstig intelligens og spesielt språkmodellene fremover. Det har vist seg for eksempel at OpenAI, altså GPT-modellene, er mye flinkere hvis du snakker følelsesladd og høflig med dem. Hvis du gir dem tips, altså du sier at hvis du svarer på dette med meg, så skal du få $10 i tips, så får du et bedre svar enn hvis du ikke tipser den. Og dette er da nå begynt å blitt gjort litt ting på, som ser at fordi språkmodellen er trent på menneskelig samtale, så verdsettes da også ofte det som er særingen for mennesker, nemlig uttrykk og det å uttrykke følelser sammen med ting. Og det er den, jeg tror at det kommer til å bli så integrert og så en naturlig del av hvordan vi snakker, i anførselstegn igjen da, med det digitale, altså hvordan dette blir mediert, at mer og mer dette glir bare inn som en helt naturlig, usynlig del av hverdagen, den digitale hverdagen. Vi trenger ikke vite hvordan en bil virker for å kunne kjøre en bil. Altså, da kommer jeg inn i og med at dere egentlig har avslutt en av mine andre spådommer allerede, som motsier egentlig litt min forrige. Det er at KI kommer til alle, og til alle så tror jeg det skjer gjennom Copilot hos Microsoft, når den blir introdusert. Det er jo tilsvarende verktøy i Google, men i og med at ChatGPT blir integrert i veldig mye av Microsoft-produktene, så tror jeg at det er måten, den usynlige som Eva snakket om, og i og for seg du også, Odin, at plutselig så er det den Copilot-ikonet inne i Word, Excel, PowerPoint, OneNote, Outlook og så videre, som hjelper deg å gjøre ting. Og jeg kan ikke si noe annet enn at jeg gleder meg nesten som et barn når denne Copiloten kommer inn i Excel, for der tror jeg det kommer til å skje magi når vi får den Copilot-knappen inn i Excel. Ja, men jeg tror jo at det er jo, jeg er enig og uenig med deg, Magnus, i dette her, fordi at jeg tror det er litt grann som
som vi tidligere liksom hadde søkemotorer og aggregatorer. Liksom, for du snakker om denne knappen inn, som at du gjør et aktivt valg. Nå kommer jo Microsoft med at det kommer jo en sånn egen, et nytt tastatur med egen knapp for Copilot fremover, for å liksom både synliggjøre at dette er viktig for Microsoft, at de kommer til å jobbe med det. Men jeg tror også at det kommer til å ligge såpass mye integrert, som du ikke ser at den hjelper deg uten at du på en måte aktivt spør. Det tror jeg er det vi kommer til å se. Jeg skal høyne deg. Jeg tror ikke Copilot er svaret. Copilot er bare et lite steg på veien, fordi at det er egentlig bare å utnytte allerede eksisterende teknologi som har eksistert en stund. Det er bare å sette det i et litt annet system. Og Copilot er også smalt. Copilot er AI for de som holder på med Microsoft Office. Altså, for å si det litt sånn banalt. Og det er en litt sånn begrenset mengde mennesker, selv om det er veldig aktuelt for steder der det er penger, og du kan snakke om effektivitet i bedrifter og litt sånne ting. Jeg tror, nå skal jeg komme med det som blir en spådom, utviklingen av de mer fullintegrerte multimodale modellene, som for eksempel Gemini Pro er, kontra OpenAI eller GPT, altså GPT Visual, er jo egentlig koblingen av to separate typer, eller to-tre separate. Det er en tekstmodell, det er en billedgjenkjenningsmodell, og så er det en billedgenereringsmodell, og så er det god programmering som integrerer disse, som gjør at språkmodellen kan avgjøre om man nå skal tolke et bilde, eller om man skal lage et bilde, og bruke den informasjonen på en god måte i språkmodellen. Mens Gemini Pro kommer og kan selvfølgelig gjenkjenne bilder, lage bilder, forstå tekst, men også forstå lyd og gjengi lyd. Altså den er hakket mer multimodal og integrert og trent som en løsning. Og det betyr på en måte at det neste steg er jo egentlig at Google da har på mobiltelefonen sin en Google du bare snakker med, viser bilder til, som snakker til deg, og som lytter til deg, og gir deg svar som bilder. Altså der hele handlingsmønsteret er sånn som at alle kan bruke det. Hvis du snakker engelsk, og så spansk, og så tysk, og så videre. Ikke norsk. Og der tror jeg, det er der jeg tror vi kommer til å få en stor utvikling i løpet av 2024 med de store ordentlige multimodale modellene. Og der kan det hende at Google ennå kan ha et fortrinn i koblingen mot søkemotoren sin. Hvis de selvfølgelig er alt en sånn stor, hvis ser med at de klarer å gjøre den jobben godt, at ingen andre ender opp med klarer å gjøre den jobben bedre. Google er ennå best på søk, men så er det spørsmålet om klarer de å kombinere AI-en til å mediere ting som vi ønsker inn mot den søkebasen de faktisk har, som blir jo der utviklingen kommer til å skje kraftig året som kommer. Det flere av dere som har flere spådommer? Ja, det har jeg. Massevis. Jeg skal søke jobb som profesjonell spåkone fremover. Men jeg, det er noen for så vidt, kanskje ikke helt spådommer, kanskje noen betenkninger fremover. Jeg tror vi kommer til å se AI mye mer i beslutningstaking, automatisert beslutningstaking. Det vil henge tett sammen også med lovgivning, hva den kan gjøre og ikke kan gjøre. Men jeg tror vi vil se det i næringsliv og i offentlig sektor fremover. Og det er selvfølgelig både godt og galt, altså effektivisering av arbeidsplasser og prosesser, men samtidig mange mulige konsekvenser av det som dukker opp. Så jeg vil også tenke at vi vil se veldig stor utvikling for bruk av AI i helsesektoren. Vi har jo allerede begynt å se dette her med diagnostikk gjennom bilder. Jeg tror at vi kanskje kommer til å få se mer av sånne ting fremover også. Og så er det en ting som ikke helt vet hva jeg synes om ennå, og det er jo da mer wearables som er koblet til AI. Og vi har jo noe av det allerede i dag, men kanskje for å innhente mye mer informasjon om
om den enkelte, eller å få ting som tilpasser seg automatisk uten at vi behøver å tenke på det. Det kan nok også være noe som kommer, men kanskje blir mer litt sånn gadget-aktig enn direkte nytte, er noen av de tingene jeg tenker på. Odin, flere spådommer? Kan du alltid finne på noen, de sitter rimelig lett med. Altså, jeg tror også at vi, jeg tror ikke vi når kunstig generell intelligens i løpet av 2024. Jeg tror vi kommer også til å bli bevisst mer av de manglene i anførselstegn og hypen som ligger rundt måten vi tenker at for eksempel språkmodeller, billedmodeller, tekst-til-film-modeller kan brukes til og er i stand til å brukes til. Jeg tror vi har et langt stykke å gå i forhold til at de er kunstig intelligente i den forstand, at vi tror de tenker mer som oss mennesker enn de faktisk gjør. Og at det også blir et møte med en virkelighet og en slags befolkning, og at vi enda kommer til å trenge mennesker i beslutningstagingsprosessene oppi alt dette, men at vi kanskje kan effektivisere noen av jobbene i forhold til at AI kan være med og gjøre et forarbeid som vi kan bruke som en beslutningstager. Men så er det jo, og det tror jeg vi kommer til å være kritiske, i forhold til hva som ligger som grunnlag i AI-en for å komme med dette forslaget. Og at når det blir lagt produkter som baserer seg på sånne ting, så mener jeg jo at det må reguleres i en eller annen variant. Og at det reguleringsarbeidet er det jo så vidt EU har begynt på. Og der er det, tror jeg, en stor jobb som kommer til å skje i løpet av 24, eller bli tydeligere, sammen med dette spørsmålet om opphavsrett og KI. Nå følger jeg litt med på de rettssakene som er, og det er ikke noe selvsagt utfall av disse enda, hverken den ene eller andre veien. Og noe kommer nok også til å bli påvirket av at det er nyttig teknologi for oss mennesker, og så er spørsmålet, er nyttegraden større enn behovet for beskyttelse av opphavsrettet på hva slags måte dette skal være, sett opp mot menneskelig intelligens, som har lovet veldig mye i forhold til hva en nå sier at en kunstig intelligens burde få lov til og ikke få lov til. Så de spørsmålene der tror jeg kommer til å være høyaktuelle gjennom hele 2024, og svaret på spørsmålene kommer også til å bety mye for hva som skjer videre. Er det noen av dere som nå sitter igjen med noe gullkorn før jeg har et siste spørsmål til diskusjon? Jeg tror ennå at ChatGPT er for underveisvurdering det som covid var for digitalisering av skolen. Og vi er ikke ferdige med den diskusjonen ennå. Vi skal ta absolutt opp vurdering som jeg tror kommer til å bli veldig viktig. Det skal vi ta opp i egne episoder utover våren. Men dere, det siste spørsmålet fra meg. Hvis vi nå får ChatGPT-5 i løpet av 2024, tror dere vi kommer til å se et så stort paradigmeskifte som jeg mener det var, fra vi gikk til ChatGPT-3 til 4? Og i tilfelle, hva blir det paradigmeskiftet? Har dere noen spådommer og tanker i en sånn scene? Ja, Odin var jo for så vidt litt inne på det her da, i forhold til generell kunstig intelligens. Kan ikke du forklare hva det er for noe, Eva, for de som ikke vet det? Ja, hva skal man si da? Altså, det er jo enkelt forklart, så kan vi vel kanskje betrakte det som at da begynner vi mer å nærme oss det som vi tenker som menneskelig intelligens. Hvis vi skal si det med veldig enkle ord. Rett og slett, og det er jo noe av dette her som man også er redd for, at kunstig intelligens skal utvikle seg til å bli smartere enn oss. Og det er jo noe av liksom sånne type skrekkscenarier som blir sendt ut også da. Hvis vi begynner å bikke over i den retningen der, så tror jeg at det blir et like stort paradigmeskifte, men jeg tror ikke at den kommer så raskt. Nei, det tror ikke jeg heller. Det er jeg bombesikker på at vi ikke er. Men ChatGPT-5, jeg tror ikke det er den typen paradigmeskifte vi ser fremover.
Jeg tror mer vi ser den med det som jeg nevnte, med integrering av multimodale modeller og hvor godt de blir integrert. Og så er jo for så vidt ingen av disse KI-ene som vi jobber med sånn, i forhold til det vi snakker om innenfor mediebiten, de er jo ikke i stand til å ta avgjørelser som en aktør, for det er da vi nærmer oss altså kunstig generell intelligens. Og det betyr at vi hele tiden lever i en sånn randzone der de medierer noe, som jeg, et ord jeg har brukt for så vidt mye nå, hvordan vi forholder oss til digital, til kunnskap og hvordan AI er med i den prosessen. Og det er ikke til å stikke under stol at hvis du tar hver enkelt AI som vi kjenner, altså bare ta ChatGPT som språkmodell, den er vanvittig mye mer intelligent i en førselstegn enn hvert enn oss mennesker i forhold til det han er trent på, som er hvordan stavelser henger sammen i et enormt tekstkorpus. Så den vet veldig mye bedre om hvordan den skal skrive alle slags type tekster på alle slags typer språk enn det finnes mennesker som kan. Men han er allikevel ikke i stand til å gjøre noe annet enn å skrive disse sjangerkorrekte tekstene ut fra at vi må gi han et startpunkt for hva han skal fortsette å skrive i forhold til. Men i forhold til den smale intelligensen, så er han jo supersmart. Dritsmart. Og det er derfor det er kombinasjonen av disse, og effektiviseringen av disse, som er det viktige fremme. For OpenAI har i hvert fall sagt, om det bare for å innrømme at de ikke vil snakke om det, kan være sånn sak, men at størrelse lenger ikke nødvendigvis er det som driver dette fremover, men gjør det mer effektivt og gjør det mer smartere. Og jeg tenker at det var et sånt paradigmeskifte mellom 3, 5 og 4. Det var et like stort paradigmeskifte mellom GPT og GPT-3.5, i den forstand at de plutselig hadde trent den med 175 milliarder parametre, og så kom GPT-4 og bare var egentlig større. Om det er et paradigmeskifte, tja, kanskje det neste paradigmeskiftet er de sammensatte multimodale modellene, eller de som begynner å jobbe med roboter opp mot den virkelige verden, at plutselig er det en kunstig intelligens som forholder seg til en del av det vi ville sagt er en virkelig verden. Så jeg tror det er mer der, men jeg tror utviklingen er gradvis. Jeg tror ikke den foregår i form til paradigmeskifter på den måten. Det eneste paradigmeskiftet som var 30. november 2022, var at denne typen språkmodeller ble offentlig tilgjengelig. Altså, jeg hadde jo lekt med Da Vinci-modellen, altså GPT-3, før GPT-3.5 ble sluppet offentlig. Så teknologien har jo eksistert. Litt av paradigmet er at den ble offentlig tilgjengelig. Vi konkluderer med at det kommer til å bli et veldig spennende år, KI-året 2024. Det tror jeg vi alle tre kan være i hvert fall veldig enige om. Og vi skal være her og dekke og dele våre tanker med dere i året som kommer. Og vi skal også invitere med masse, masse spennende gjester. Fint å ha deg med på laget, Odin. Takk for dine tanker. Takk til deg også, Eva. Fortsatt et godt nytt år, godt nytt KI-år til alle våre lyttere, og takk for oss.